Velkommen til denne torsdagsandakten i sommerutgave, søndag 28. juni. På en søndag, spør du kanskje. Vel, på grunn av ferieavvikling, så blir det noen søndager der det ikke er gudstjeneste i Sogne. Og denne måten å i alle fall kunne dele søndagens tekst og be litt sammen, synes jeg som en god idé. Så her er vi. Jeg heter Leif Vikøren Nielsen, og med meg i dag så har jeg... Alf Ogendal. Ja, velkommen skal du være. Takk for det. Og i dag så har vi hatt en fantastisk tur. Kan ikke du fortelle litt hva henne vi har vært og gått? I dag startet vi på Vaule, eller veien inn til Vaule på E39. Og så gikk vi opp på Holmafjellet. Vi besøkte en fantastisk stein som står på Stett. Jeg trodde du ville få se et bilde av det. Ja, det skal vi sørge for. Med Leif på. Og så gikk vi videre til en bru som ligger rett opp av Fuglestadvatnet, som er veldig spesielle, som dere vil få se. Og så er vi endt opp nå her oppe med Krogavatnet på Nærabøheia. Fantastisk. Det har jo vært... Vi starter jo klokka 5 på ettermiddagen, så vi har hatt litt sånn aftensol og sånt. Det har vært varmt nok. Mm-hmm. Og akkurat nå så har vi litt solgløtt, for det er litt overskyet igjen. Ja. God sommerdag. Ja, du går ganske mange turer sånn som dette her, men... Det er ikke fritt for det, nei. Det er liksom... Det er borte noe jeg mest bare må. Det gjelder både fysisk og mentalt. Ja. Så finner jeg stor glede i å være på tur. I tillegg til at jeg jo går og dresser på fotoutstyr som regel. Ja. Har du sett masse av dine fantastiske bilder med lys og skygge og motiv som ingen andre enn du klarer å finne? Ja, nei, altså... Jeg pleier vel å si det at jeg går sjelden på tur for å ta bilder, men jeg går sjelden på tur uten å ta bilder. Og det er sånn at når du går og drasser på kamera og har fått den dillo, så er du liksom alltid litt på jakt etter motiv. Og så ser du litt etter motiv, og så tager du, så prøver du, og så av og til blir det et blinkskudd, og som regel så blir det slettet. Mm. Hvordan... Begynte du med dette her i sin tid? Jeg har forstått alltid vært litt fotointeresserte. Jeg hadde speilreflekskamera før de begynte med digitalt. Men så var det vel egentlig Håkon Bjørland på Videos og Skole som kjøpte det første digitale fotokameraet allerede tilbake i 1998. Og ga det til meg og sa, nå får du lære deg til med det. Og så kjøpte han etter hvert et par til, og etter hvert så fikk jeg det selv. Og så er det sånn at når du... Jeg har vel en kropp som har behov for å bevege seg en del. Og når du har med kamera, så gir det hele turen en litt annen dimensjon. Og så er det bare tog av etter hvert. Det begynte med å kun ta på automatikk. Det som kamera kunne gi meg, og så har det vel utviklet seg etter hvert. Og så er det vært litt mer avansert nå. Ja. I dag har jeg vært så heldig å få lov til å være med deg på tur, men jeg forstår du liker vel så mye å gå på tur alene også. Ja, jeg er vel egentlig sånn at jeg tykker det er greit med folk på tur, ja. Men jeg har også behov for å gå alene. Du er et yrke der du omgås folk hele tiden, og det snakker og rundt deg alltid, og da er det greit å komme litt ut alene, jeg må si det. I navnet Faderen, Sønnen og den Hellige Ande. La oss be dagens bønn. Ydmyke Herre Jesus Kristus, du valgte fattigdom og fornedring, og vi ber deg, lei oss inn på kjærleksveger, så vi ikke søker rikdom i verden, men tek krossen vår opp og følger deg, du som med din far og den Hellige Ande lever og råder en sann Gud fra evig og til evig. Amen. Og så er det fjerde søndag i treenighetstida i dag. Og dagens preiketekst, den er hentet fra brevlitteraturen. 1. Korinterne 9,
vers 24-27. Vet dere ikke at de som springer på stadion, de er alle med i løpet, men bare én får seiersprisen. Spring da slik at det vinner prisen. Alle som er med i kampleikene må nekte seg alt. De gjør det for å vinne en forgjengelig krans, men vi for å vinne en uforgjengelig. Så springer jeg ikke uten mål. Jeg er ikke en som en nevekjemper som slår i løse lufta. Nei, jeg er hard med kroppen min og tvinger han til å lystre, så ikke jeg som har forkynt for andre selv skal komme til kort. Når vi tok oss og gikk bortover herren, så viste du meg fantastiske bru. Ja. Og jeg tenkte kanskje vi skal ta oss og rulle den videoen akkurat nå. Dette er en veldig spesiell bru i Bjerkøy. Nå har jeg gått en del rundt om i bygda, og jeg har aldri sett sånn i bru andre plass i Bjerkøy. Det kan hende det finnes, og jeg hadde veldig gjerne likt og visst hvor det var i tilfelle, men enn så lenge så er denne den eneste i sitt slag. For de som ikke kjenner til det, så er prinsippet at en gang i tiden her har bygd opp en forskaling av tre under, og så har en lagt stein mot en annen, og da har en måttet toge steiner som passer i lag, kile mot en annen. Og når de har vært lagt stramt, så har det altså vært sånn at en kan ta vekk hele forskalingen, og så står byggverket etterpå. For meg så er det byggverket der, det var det som skjedde i påsken. Jesus ordnet det som skulle ordnes under oss for at vi skulle kunne lage oss bru. Dette er enten oss som kristne, eller det er oss som menigheter som står sammen og heller oppe denne brune videre nå. Nå er ansvaret lagt litt på oss for at vi skal holde det oppe. Og så tror jeg, selv om det ikke står noe byggverk unna som jeg ser, så tror jeg at den hellige ånd støtter opp der som det trenges. Behovet for at vi står ihop. Selv om vi er ulike, alle steinene her er ulike, men alle har sin plass, akkurat som det står i Bibelen, at vi er ulike lemmer på et legeme. Så har alle steinene sin plass. Hadde jeg tog vekk en stein, så hadde alt rast ihop. La oss be. Herre, vekk opp din kirke og begynn med meg. Herre, gjør din kirkelyd levende og begynn med meg. Herre, skap fred over alt på jorda og begynn med meg. Herre, bring din kjærlighet og sannhet til alle mennesker og begynn med meg. La oss sammen be Herrens bønn. Vår far i himmelen, la navnet ditt helgast, la riket ditt komme, la viljen din rå på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skyld, slik vi òg tilgjev våre skyldnere. Og la oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og ære i all ære. Amen. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt andlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred. Neste andakt, den kommer neste torsdag, 2. juni, klokka 10.30, og den blir kun tilgjengelig via nett. Så takk for følge, både dere som ser på nett, og du som har delt denne turen i lag med meg, eller kanskje jeg mest har delt i lag med deg. Ja, det har vært en kjekke tur. Ja. Det var gildt å ha deg med, Leif. Men nå kom regnet og knotten, så nå skal vi snart pakke fullt vann. Det tror jeg skal passe veldig greit. Gå i fred, tjen Herren med glede.